Hallo Sogn. Hvordan oppsummerer en uavgjort mot Raufoss? Nei, jeg synes det hvis det er 20-25 minutter, så er vi oppimot der vi skal være og bruker å være. Og så synes jeg at utover kampen så blir vi litt feige. Stopper litt å spille. Det har vi mulighet til bakfra, føler jeg. Så synes jeg vi er vanskelig å spille mot 5-4-1 når det ligger lavt, og så pusher ikke det ut. Da får vi på en måte ikke... det blir vanskelig å spille seg gjennom da. Så jeg tror når vi får 1-0 mål at vi kan være litt mer tålmodige. På en måte vente på at de må ta steget fram. Men hvordan gjort er det når en halv ledelse ved pause? Jo, det kjennes ut som tap, egentlig. Selv om vi får med oss et poeng i dag. Så vet vi det at 3 poeng har smakt så mye bedre. Og vi må bare jage neste. Hvordan er denne kampen kontra kampen sist i Ålesund? Jo, jeg føler vi får litt mer rom å spille i hvert fall når de ligger lavt, altså at Ålesund ligger lavt. Ellers så føler jeg at energien i laget ikke er helt der den skal være. Og det ser man igjen etter hvert i kampen også. Hva synes du om egen innsats? I dag er jeg litt skuffet. Jeg blir ikke mye involvert som jeg har lyst til. Kommer ikke til fullt så mange sjanser og avslutninger som jeg har lyst til. Så en midt på tre prestasjon for meg i dag. Så vet jeg det at jeg har et hakk til å gå på. Hva synes du om sesongen så langt i Obos? Det er jo som det pleier å være, tett og jevnt. Ja, det er veldig tett og jevnt i toppen her, og jeg synes egentlig vi har hatt en god start. Vi har ett tap og ubeseiret hjemme, og ja, nå var vi vel på tabelltopp før denne kampen her. Så en god start, og så vet vi det at det er jevnt, og vi er nødt til å henge med videre. Og nå er det bortekamp mot Start. Hva vet du om det laget? Jo, det har ikke fått en start, har vel ikke fått den beste starten, så det skulle ønske de fikk, rekner jeg med. Så vi vet at der er masse muligheter, men vi kan ikke ta lett på det, og vi kan heller ikke, ja, vi må opp der, så vi har vært der tidligere kampene i år. Sogndal-trener Tor André Flo, det blir 1-1 mot Raufoss. Er det greit, eller? Ja, sånn som kampen ble, så var det vel egentlig greit. Vi hadde en veldig god første omgang. Så sleit vi litt med å lage sjansene i andre omgang. Det var ikke akkurat sånn at dere skapte så veldig mange sjanser, sånn, men de er farlige på dødball og har en del sterke folk i feltet der. Så de fikk seg en utligning, og til slutt så ble det vel greit at det ble et uavgjort resultat i dag. Hvordan gjort er det når en tar ledelsen? Ja, altså, det er surt sannsett, men vi vet jo at det er 90 minutter en kamp, og det er flere ting som kan skje. Og, vi så vel etter hvert at det kom litt mer og mer av for såg. Så det ble ikke sånn ut av det blå de skåret. De fikk litt mer tak på kampen i andre omgang. De gjorde det. Er det en slitekamp eller vanskelig lag å bryte ned Raufoss? Ja, vi sleit utover kampen i hvert fall med å finne lukene til å komme gjennom forsvaret. De var tette og sterke. Og det ble vel en kamp med ganske lite sjanser for begge lag. Men når du har ledelsen så håper du at du kan holde den helt ut, men vi klarte ikke det i dag. Hva synes du om de siste kampene nå? Ja, jeg synes vi har gjort det ganske bra. Vi er defensivt solide. Så er vi litt opp og ned med det offensive. Men jevnt over så er jeg nå fornøyd. Hva vi har spilt, er det 9 eller 10 kamper nå? Så vi har hatt
en bra go i laget. Og så er Skånes på gang at han var med mot Ålesund. Hva er status på han? Ja, han fikk seg en reaksjon etter kampen mot Ålesund og må ha seg en sjekk og se om det er noe mer som må gjøres eller ikke. Så, men jeg håper at det var bare en liten reaksjon og han kan fort komme tilbake igjen. Vi får se når kirurgen har sett på han igjen. Nå er det start i neste, det er borte. Hva tenker du om den? Ja, jeg tror, som alle andre kamper, så tror jeg det blir en tøff kamp. Start trenger virkelig poeng og har kommet litt sånn skjevt ut i serien. Så det blir nok en tøff kamp, men vi skal se om vi klarer å komme opp et hakk til den kampen. Ser du igjen ting som jeg jobber med på feltet? Ja, helt klart. Det gjør vi. Så lugger det litt av og til. Vi har noen motstandere som prøver å gjøre sitt også, for å demme opp for oss og skape sjanser selv. Så, sånn jevnt over, hvis du ser alle kamperne under ett, så har vi fått veldig mye av det vi prøver på.